Hei, hei! Nå er det tid for del 2 av hvordan påføre blush. Som jeg har sagt før, det finnes flere metoder. Dette er metode 2. Jeg tror jeg skal klare å få til 2 eller 3 metoder til. Denne metoden jeg skal vise nå heter Bounce. Genialt ord. Veldig enkelt å huske hvordan det gjøres, for de som du skal se litt senere. Så du gjør en bounce-bevegelse, så det er kjempeenkelt å huske. Denne metoden gir et veldig naturlig resultat, men du kan også bygge den, altså det vil si påføre flere ganger, for at det blir mer intenst. Jeg bruker ofte denne metoden når jeg har både skygge og highlights på forhånd, fordi jeg synes at å bruke mye blush når du har påført det, blir litt mye. Den er også veldig bra, denne metoden her, til sånn everyday. Klokken er 7 og jeg må ha på meg noe type ting. Verktøy er viktig. Jeg bruker blush brush fra Bobbi Brown. Skyggen jeg bruker er løs. Jeg liker ikke det så bra, men det får gå. Den er fra Karmology og heter Tulip. Det vi gjør er å bare påføre produkt på kosten. Du trenger ikke produkt på den siden, for du skal bare bruke den siden. Så smiler du. Cheesy smil igjen. Like gøy hver gang. For å finne eplekinnene, så holder du langt ut på skaftet. For igjen, holder du lenger inn, så blir det mer konsentrert. Hold langt ut, smil, legg den på eplekinnet, og bounce. Bounce, bounce, bounce. Helt opp til hårfestet. Smil igjen, legg den på, og bounce. Du trenger selvfølgelig ikke å stå og smile, fordi du vet sikkert hvor du har eplekinnet. Dette er bare en metode for å finne ut hvor du har den. Samme på andre siden. Dytt kosten ned i produktet. Smil, legg den på, og bounce. Bounce, bounce, bounce. Jeg synes ett lag holder til sånn hverdagslook. Men hvis du vil ha mer, så påfør 2-4 lag, alt ettersom hva du liker. Veldig greit. Legg på, og bounce. Så enkelt var det. Denne metoden er jeg veldig glad i. Så prøv det hvis du ikke har prøvd det før. Del 3 kommer veldig snart. Ha det!